En godt stekt pizza og en blodtrimmet traktor. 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 Hun har pakket seg en veske til dagen derpå, for hun har ingen planer om å sove hjemme. For venninna har sagt, det er for lenge siden nå, at du reiser hjem alene kan du glemme. For hun skal charmere Gara med minikjøkk fra Sara. Tørketiden har vært for lenge nå. Tar på masse settingspray fra Urban Decay. Victorias hemmelighet er på. Hun trenger en mann, ja noen stemte karer, som de var i gamle dager. Det blir jo ingenting enn noen dam. Oi, oi, må ha mann, en sånn som før i tida. Det begynner å bli lenge siden nå. Hun trenger en mann, og hun trenger en nå. Oi, oi, må ha mann. Hun barberer bort alt fra bryna og ned. Etter 100 år som singel er det dags. Hun ser seg i speilet, og hun liker det hun ser. Får hun ikke noe i kveld, så har hun flaks. For hun skal charmere Kara med minikjøkk fra Sara. Tørketiden har vært for lenge nå. Tar på masse settingspray fra Urban Decay. Victorias hemmelighet er på. Hun trenger en mann, ja noen stemte karer, som de var i gang. Jeg vil at alle reiser seg opp over hele festningen. Og så blir det med oss å synge litt. Tørketiden har vært for lenge nå. Tar på masse settingspray. Få høre. Fra Urban Decay. Victorias hemmelighet er på en gang til. Hun skal charmere Kara med minikjøkk fra Sara. Tørketiden har vært for lenge nå. Tar på masse settingspray. Fra Urban Decay. Are you ready? 3, 2, 1. Takk, Katrine. Du har vært den perfekte makkeren. Tusen takk.